Hei. Hei, hva er det som skjer? Hva er det som er galt? Det er en edderkopp på badet. Ja, men hva er det som er gærent? Det er en stor svart edderkopp på badet. Er det det du drar meg i klokken 3 på natten for, at det er en edderkopp på badet ditt? Du vet hvordan det er når det gjelder insekter. Jeg kan jo ikke sove med noe levende krypende rundt på badet. Så drep den. Nei, ok. Gi meg noe insektspray, et eller annet da, så jeg... Hvor... Har du noe insektspray? Nei. Nei? Men jeg har sagt til deg 1000 ganger at du må ha mye insektspray. Altså, du aner jo ikke hva som kommer krypen over her. Ja, jeg vet det. Førstehjelpsskrin og brannslukningsapparat. Ok, gi meg et blad eller noe da. Et eller annet. Du, jeg føler at du gjør liksom narr av meg. Jeg prøver å være forberedt på alt. En tsunami, et jordskjelv, altså hva som helst. Og jeg... Ok. Har du vært på Lady Gaga-konsert? Ja. Ok. Ja vel, var det kult? Var det glamorøst? Det var bare fantastisk. Ok. Så bra. Men vet du hva? Da har jeg et lite forslag til deg. Hvorfor kan ikke du ta og ringe han som tok deg med på Lady Gaga-konsert? Jeg ringte jo deg. Ja. Vil du hjelpe meg, eller? Her. Finansavisen, ja. Når var det du begynte å lese Finansavisen, egentlig? Jeg liker å være litt allsidig. Ok. Men vet du hva? Da synes jeg du skal få han popprinsen av en finanskjendis til å hjelpe deg med denne greiene der. Du er litt fiendtlig, Anders. Du vet det. Dessuten så ser du tynn og sliten ut. Klokken er 3 på natten. Jeg har løpt hele veien hit. Og jeg fikk ikke noe taxi, og for å si det sånn, jeg var mye kjekkere enn når jeg sto opp i dag tidlig. Vil du ha et glass sjokolademelk? Ser jeg ut som jeg er sønnen din, eller? Gjør jeg det? Jeg har den gode sjokoladen, Anders. Ok, hvor er den edderkoppen din, egentlig? Den er skikkelig god. Den er på badet. Så den er på badet? Ja, ikke mos den, og når du har drept den, så spyler du den ned i toalettet 2 ganger. Ok, det er en svær edderkopp på ballet ditt. Ja. Ja. Har du en sånn feiebrett av et eller annet slag? Altså en sånn... Eller en kost? Nei. Ja, snøskuff, den! Snøskuff. Hva skal du med den? Det er en edderkopp på ballet ditt på størrelse med en hummer. Hva gjør du? Det går bra. Den er død nå. Den er grei. Ok, da... Ja, den er død nå. Hva? Ikke gå, ok? Vær så snill. Hva mener du ikke gå? Jeg savner deg. Gjør det? Ja. Du... Du kom her, ja. Anders? Mm. Var det noen hos deg når jeg ringte i sted? Hva mener du? Jeg synes jeg hørte en stemme. Åja, nei, det var helt sikkert radioen eller noe som sto på. Ja, TV-en, jeg vet ikke.